Keller. Jeg regner med at det noe kirkasse her. Jeg snakket med en annen som hadde en, at den måtte kjøre til. Hæ? At den måtte bli kjørt inn litt på drevet. Hæ? Jeg synes ikke det noe lager gøy. Det går ut på nå. Hæ? Det går ut igjen. Du sier bra, da. Ja. Ja. Hei. Thank you.
Ja, jag har fått på den här. Det är inte det. Ja. Det är inte det. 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 Det är inte